Ja. Vi har altså gått gjennom formuleringen av problemet der vi skal nå lokalisere maksimalt to brannstasjoner i det nettverket der. Og da ønsker vi at den maksimale avstanden fra en node til brannstasjon som betjener noden skal være minst mulig. Vi skal minimere A. Samtidig så skal vi sørge for at hver node blir betjent av minst en brannstasjon. Og da har jeg kopiert inn avstandsmatrisen vår, og så har jeg laget en ny matrise likadan. Bare slettet avstandene her, og så har jeg kalt den for betjeningen. Så her skal jeg nå putte inn disse her x, i, j-variablene, som er en hvis node i betjener node j. Og første restriksjon her, som sier at hver node skal bli betjent av minst en brannstasjon. Da kan vi angi det her med å summere hvor mange ganger den blir betjent. Og da sier vi at det er lik sum. For node 1 så er det da hvor mange noder som betjener node 1. Så dette blir da antall brannstasjoner som betjener node 1, så bare kopierer vi den til hver node bortover her. Så dette blir nå en restriksjon venstre sida på 16.2 her. Altså antall stasjoner som betjener node J. Og det skulle altså være minst lik 1, så vi fører på et behov her på 1. Bare kopiere bortover her sånn. Da har vi gjort klart første restriksjon. Vi skal nå legge på senere at i solver at disse summene her skal være minst lik 1. Og da tilsvarer den restriksjonen der. Så er neste restriksjon at antall noder som en brannstasjon betjener må være mindre lik n i vårt tilfelle 9 ganger den binære variablen ui. Og antall noder som blir betjent, kaller betjenes for eksempel, det er da summen her. Nå summerer vi hvor mange noder som blir betjent fra node 1. Kopierer vi nedover her og får da hvor mange noder en brannstasjon hvor mange noder som betjenes av en brannstasjon. Og det må være mindre lik en kapasitet her. Og den er jo avhengig av om det er etablert eller er en brannstasjon. Så i den kolonnen her skal vi nå ha dessverre ui-variablene våre, binærvariablene. Markere det med blått for eksempel. Nå gjør vi det samme for disse variablene her, som også da er beslutningsvariablene. Og kapasiteten er jo da lik n her, som var 9, ganger den binærvariablen. Og tallet 9, da kan vi for eksempel referere til den kolonnen K. 13 der, låse den, der står det 9, som er antall noder, ganger med den binærvariabelen. Kopier den i her. Så hvis vi for eksempel sier at det etableres en brannstasjon i node 1, så får vi en kapasitet på 9. Og da må vi putte på som restriksjoner, det blir altså cellene der, at antall noder som blir betjent fra brannstasjonen, nå er det mindre lik kapasiteten som brannstasjonen har. Og den får jo null i kapasitet hvis den ikke er etablert. Så da har vi klargjort den der. Så har vi at antall brannstasjoner skal være mindre lik i vårt tilfelle 2 da. Da kan vi beregne den summen her nede. Sum etablert, det er da lik summen av disse her. Det blir nå da venstre siden på den restriksjonen der. Og det er en restriksjon, som sagt, så da markerer den med grønn for eksempel. Og det skal være mindre likt ønsket antall, som var lik 2. Så da har vi gjort klar
den restriksjonen der. Summetablert skal det mindre eller lik lille u som var lik 2, og vi ønsker maksimalt 2 brannstasjoner. Og det som gjenstår nå er den betingelsen her. Dette her er jo avstanden en node har til den brannstasjonen som blir betjent, eller den brannstasjonen som betjener noden. Og for eksempel for node 1, så her er avstanden til de ulike nodene. Og hvis du tar disse avstandene og ganger med binærvariablene her, som angir da hvilken node som betjener brannstasjonen, eller hvilken brannstasjon som betjener noden, mener jeg, så får vi avstand. Og da skal jeg beregne rett og slett avstand her som sumprodukt av avstandene fra de ulike nodene til node 1, multiplisert med disse binærvariablene her. Og hvis for eksempel node 2 betjener node 1, så vil avstanden bli 2, ser vi. Eller hvis det i stedet for node 2 var for eksempel node 6, så vil avstanden bli 9. Så her får vi da beregnet den venstre siden av den restriksjonen der. Og den kan vi da kopiere slik at vi får den avstanden for alle disse 9 nodene. Og dette blir da restriksjonen av dette også. Og disse skal være mindre eller lik maksavstand A. Og A har jeg da tenkt å putte i den cella her. Så da blir, og A var jo målfunksjonen vår, så vi markerer den med rødt. Og da kaller vi dette for maksavstand. Så dette blir altså målfunksjonen vår, som skal minimeres. Og i den restriksjonen her så skal vi nå legge på betingelsen at alle disse avstandene her skal være mindre eller lik den størrelsen A her. Det blir da den restriksjonen der. Og da er vi faktisk klar. Da er regnearket vårt ferdig. Så da kan vi gå inn og sette opp modellen vår. Målfunksjonen, altså maksavstand, trykker på objective her og pluss, men den skal altså ikke maksimeres, den skal minimeres, så vi velger minimere der. Variablene, det er for det første x, y, j, som angir om node i betjener node j. Trykker på pluss. Men nå må vi huske at disse variablene her er nå enten 0 eller 1. Sånne binærvariabler. Hvis dette her angir nå at node 6 betjener node 1. Og disse variablene her skal altså nå være enten 0 eller 1. Den er 1 hvis en brannstasjon betjener node j. Altså hvis brannstasjonen i node i betjener node j. Så da må vi angi det at dette er binærvariabler. Klikker på constraints og add, og så angir vi med bin her. Og det samme gjelder etablert. Her er u-variablene våre i den kolonna der. Da trykker vi på variables og pluss. Og så må vi også angi som restriksjon at dette er binærvariabler, dette også. Da har vi angitt målfunksjonen og variablene, og så kommer restriksjonene. Første restriksjon, 16.2 der, da skulle altså vi sørge for at alle nodene blir betjent av minst én brannstasjon. Så markerer vi da, det vi har markert nå er venstre sida der. Og det skal være altså en restriksjon som skal være større eller lik. 1. Hver brannstasjon skal bli betjent av minst, eller hver node skal bli betjent av minst én brannstasjon. Så neste restriksjon sier at antall noder som blir betjent fra en brannstasjon skal være mindre enn kapasiteten. Og det er disse restriksjonene her. Her er antall noder som blir betjent fra en brannstasjon. Da markerer vi constraint pluss.
og si at det skal være mindre eller lik kapasiteten. Og den kapasiteten blir jo kun opprettet hvis binærvariabelen er lik 1. Hvis det ikke, så blir det ingen kapasitet i noden. Så det var den. Og da kommer den restriksjonen her, som sier det at ingen avstand her, maksimal avstand her, får være større eller like A, så den alle her skal være mindre eller like A, altså. Og her har vi avstanden. Dette er avstanden vår S. Klikker på constraints, pluss. Og den skal være mindre eller like A, og A har vi sagt skal være i den cella der. Ja, nå var det feil, vi glemte å krysse av, selvsagt. Her var avstanden, og den skal være, nei. Avstanden skal være mindre eller like den cella der. Så det vi har sagt nå, det er at disse avstandene her, vi stopper der, skal være mindre like A, som er altså i celle L25. Og som også i målfunksjonen vår, som skal minimeres. Og det vi nå mangler, det er å angi den som en variabel. Så vi må angi at også A er en variabel. Da klikker vi på variables og pluss. Det som nå mangler er den restriksjonen her. Nemlig at sum etablert her, går på constraints, skal være mindre eller lik 2. Da har vi fått spesifisert modellen vår. Vi skal minimere A, som er den cella der, til målfunksjonen. Så skal vi sørge for at alle stasjoner blir betjent av minst en brann, eller alle noder blir betjent av minst en brannstasjon. Det var disse betingelsene der. Som er det da C23 og så videre, skal større enn C24. Så kommer den betingelsen her, som da er at L14 og så videre til L22 skal være mindre lik M14. Det blir da disse betingelsene der. Så kommer C25 til K25 skal være mindre eller lik L25, som var A. Det blir da disse betingelsene her. Ingen avstander får være større eller lik maksavstanden, skal altså være mindre eller lik maksavstanden. Og til slutt da, sum antall brannstasjoner etablert skal være mindre eller like 2. Og da tror vi faktisk er ferdige. Det som eneste som gjenstår nå, det er å angi ikke-negativitetsbetingelsen. Gå på engine her, og under assume non-negativ trykker på 7 her. Og hvis vi nå trykker på solve, ja, da fikk vi løsningen at maksimal avstand er 5. Og da ser vi at node 1 skal betjene node 1, 2, 3, 4 og 5. Og node 6 skal betjene node 6, 7, 8 og 9. Nå blir det veldig mange nuller her. Så en rask måte å gjøre det litt lettere lesbart er å formatere disse nullene til å være hvit font. Så de markerer seg cellene der. Velger conditional formatting og så si at hvis cellene er like 0, da skal vi legge på en format som sier det at fonten skal være hvit, følgelig så vises den ikke. Og da ser vi, da blir det litt lettere å lese her. Nå har vi fått fjernet alle nullene. Da ser vi altså at node 1, brannstasjonen der, skal betjene 1, 2, 3, 4 og 5, og at brannstasjonen node 6 skal betjene 6, 7, 8 og 9. Og da har vi fått lista opp avstandene, henholdsvis 2, 4, 5, 5, 5, 3 og 5. Og da sier vi at ingen avstand er større eller lik maksavstand på 5. Så nå har vi fått minimert. Det er ingen node som ligger lenger unna enn 5 kilometer fra brannstasjonen sin. Men hvis vi ser på node 5 her,
Hvis den hadde blitt betjent av node 6, så hadde det vært nærmere, ser vi. Så vi ser at node 5 blir betjent av en brannstasjon som ligger lengst unna. Og det er litt dumt. Derfor så skal vi løse dette problemet en gang til. For vi har nå funnet ut at for eksempel node 5 hadde at kortere avstand hvis det ble betjent av node 6. Og for å finne ut det så kan vi rett og slett løse problemet en gang til. Vi putter på en ny målfunksjon der vi minimerer sum avstander, betjente avstander. Og så beholder vi den restriksjonen om at at disse her maksimale avstandene skal være mindre eller lik den avstanden vi fant på 5. Så nå en ny målfunksjon å minimere sum avstander. Og den er feil i kompendiumet. Så 16.6, den må ikke kopie rett opp i kompendiumet. Den er riktig i PowerPoint-filen, men den er altså feil i kompendiumet. Så formel 16.6, den der er den riktige, og den som står i kompendiumet er feil. Så vi skal altså minimere totalavstand. Og 16.6, hvis vi ser på den, så ser den sånn ut. Vi minimerer samtlige avstander her. Så vi bare lister opp rett og slett absolutt alle avstandene, men vi vet jo at det er bare noen få av disse binærvariablene som er 1. Mesteparten av variablene her er 0, slik at vi nuller jo ut nesten alle avstandene her. Så i trinn 2 så skal vi altså minimere sum avstand, betjent avstand, mens de øvrige restriksjonene er som før, med unntak av at vi nå bruker den A-en som vi fant i trinn 1 her, altså avstanden på 5 kilometer, den bryter vi. Slik at vi dropper A som beslutningsvariabel nå i den nye formuleringen. Men restriksjonene er altså akkurat samme som vi har vært gjennom, så disse her trenger vi nå strengt at ikke å si noe mer om, for dette er akkurat samme restriksjoner som i sted. Så da går vi rett på regnearket. Kopierer dette her til et nytt et. Drar bare bortover og holder inne i kontrolltasten, så får jeg en kopi. Så beregner vi den nye målfunksjonen, som er rett og slett sumavstand, sumprodukt, av alle avstander og alle variabler her nede. Da ser vi at det meste er jo null her, slik at vi nuller ut de fleste avstandene. Da ser vi at totalavstanden blir 29. Så det blir da vår nye målfunksjon. Og dette her blir nå en vanlig restriksjon. Vi skal droppe A som beslutningsvariabel og beholde det tallet på 5 her. Så det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å bruke tallet 5 som vi fant i trinn 1, og dermed så dropper vi den her som beslutningsvariabel. Så nå dropper vi A som variabel. Og det må dere også korrigere i kompendiumet, for i kompendiumet så har de glemt å tatt bort den der da. Så nå bruker vi altså verdien vi fant i trinn 1 i stedet for å finne A på nytt. Men så må vi flytte målfunksjonen. Så vi endrer målfunksjonen til den cella her. Og den skal ikke maksimeres, men altså minimeres. Sånn. Så vi har altså i prinsippet nøyaktig samme restriksjoner som før, med unntak av at den A-en her nå fant vi i trinn 1. Den fant vi på lik 5, og da dropper vi A som beslutningsvariabel. Så den skal bort herfra. Så i kompendiumet så må dere korrigere den figuren der. Dette var vel figur 16.3.
den som heter maksavstand. Så i figur 16.3 så kutter dere den variabel som heter maksavstand. For den trenger vi ikke lenger, den er allerede funnet i trinn 1. Så flytter vi målfunksjonen til totalavstand i stedet for. Men de øvrige restriksjonene er akkurat som før da. Og hvis vi nå trykker solve, så vil vi forhåpentligvis se at node 5 ikke blir betjent fra brannstasjon 1, men blir betjent av brannstasjon 6. For nå er totalavstand 29. I den løsningen vi har her nå, så er totalavstand 29. Trykker vi på solve, så er totalavstand 28. For nå er node 5 betjent av node 6 i stedet for node 1. Så det er da trinn 2 her. Nå har vi funnet at brannstasjon, eller at node 5 skal bli betjent av brannstasjon 6 i stedet for brannstasjon 1. Fortsatt så er ingen maksimalsavstand større enn lik 5, men totalavstanden er altså blitt redusert, fordi at node 5 blir nå betjent av en brannstasjon som ligger nærmere. Så da har vi gjort unna eksempel 16, der vi altså har minimert maksimalavstand. Og da er det å gå løs på det siste eksempelet, eksempel 17. I det første eksempelet, eksempel 15, så skulle vi lokalisere lager for en grossist. I eksempel 16 så skulle vi lokalisere brannstasjoner. Og det vi skal gjøre nå i eksempel 17, det er å lokalisere utsalg, som det er MacBurger her som skal plassere utsalg i det området her, og de skal ha tre utsalg, men de ønsker selvsagt at disse utsalgene her ikke konkurrerer så mye med hverandre, slik at de skal plasseres lengst mulig fra hverandre, for at ikke konkurransen fra en annen MacBurger skal bli for stor. Så nå ønsker vi at avstandene fra disse utsalgene her skal være lengst mulig. Og en fortolkning her er å si at den korteste avstanden mellom noder med utsalg skal være størst mulig. Og igjen så må vi nå benytte oss av en sånn komplett avstandstabell og bruke det som utgangspunkt. Og målsettinga er altså å maksimere den korteste avstanden mellom noder med utsalg. Og da skal vi benytte følgende symbol og variabler. Vi skal fortsatt lille n antall noder, store n mengden av noder, og a i j er da nå korteste avstand mellom i node i og jod, så nå har vi altså en sånn komplett avstandstabell. Så skal vi beregne det vi kaller for c i jod, som er det vi kaller for lokaliseringsavstand mellom node i og jod. Altså hvis node i og jod begge har utsalg, så skal vi beregne en lokaliseringsavstand. Og lille u er da antall utsalg som skal opprettes. I vårt tilfelle så var den lik 3. Og beslutningsvariablene er store ui, som angir om det opprettes et utsalg i node i. X i j er nå en variabel som er en hvis både node i og node j har utsalg. Så hvis node i og j begge har utsalg, så er den variabelen lik 1. Og hvis ikke både node i og j har utsalg, så skal den være lik 0. Og a er nå minimumavstand mellom noder med utsalg. Og den minimumsavstanden skal være størst mulig. Så igjen så er både ui og xij, det er binærvariabler. Og så skal vi i restriksjonene sørge for at xij
antar korrekt verdi, altså at den blir en visst både node i og j har utsag. Og nå skal vi altså maksimere a, og a er nå korteste avstand mellom noder med utsag. Og den korteste avstanden skal være lengst mulig. På den måten så sørger vi for at disse her utsagene blir lengst fra hverandre. Og igjen så er vi i samme situasjon som i sted, at a er både en beslutningsvariabel og målfunksjon, og den skal senere inngå i restriksjoner. Så ja, og målfunksjonen var som sagt å maksimere a. Så den er forholdsvis grei. Målfunksjon, maksimer a. Restriksjonene er at sum utsalg skal være lik 3 i vårt tilfelle. Og det er jo rimelig greit da. Vi summerer U1 pluss U2 pluss U3 og så videre. Den summen skal være lik 3. Da har vi fått med 17,2 der. Så kommer restriksjonene som sørger for at x i j er lik 1 hvis begge nodene har utsalg. Her summeres nå antall greiner fra en node i, og det skal være lik lille u, som var lik 3 i vårt tilfelle, gange med binærvarianten ui, og den er jo lik 1 hvis noden har utsalg. Og det som står her er at antall greiner ut fra node med utsalg til noder med utsalg skal være lik 3 hvis noden har utsalg, og hvis ikke så skal antall greiner ut fra noden være lik 0. Så alle noder som ikke har utsalg får følgelig ingen greiner ut fra seg. Og på samme måte antall greiner inn til en node med utsalg skal være lik 3. Mens antall greiner inn til en node uten utsalg blir da lik 0, for at nærvariabelen gikk ut. Så det som står her er at antall greiner inn til noder med utsalg skal være lik 3, og det skal også være 3 greiner ut fra noder med utsalg. Mens nodene som ikke har utsalg har ingen greiner hverken ut eller inn. Og disse restriksjonene ser sånn ut. Her er antall greiner inn til node 1. Nei, fra node 1 og ut til node 2, 1, 2, 3 og så videre. Så dette er antall greiner ut fra node 1. Det skal være lik 3 ganger binærvariabelen. Så hvis det ikke er utsalg i node 1, så skal antall greiner ut fra noden være lik 3 ganger 0, altså lik 0. Mens hvis node 1 har et utsalg, så skal antall greiner ut fra den noden være lik 3. Og det gjelder selvsagt for alle nye noder. Og så er det direkte link til utsalg. Og her er da alle noder inn til node 1, fra node 1, 2, 3 og så videre. Og antall greiner inn til noden skal være lik 3 ganger den binærvariabelen. Så hvis den binærvariabelen er 0, så skal det være ingen greiner inn til noden. Så disse to restriksjonene her sørger da for at den binærvariabelen x i j blir lik 1 hvis både node i og j har utsalg. Ellers så vil x i j måtte være lik 0. Så dette her sørger da for at variabelen vår blir lik 1 hvis begge nodene har utsalg. Og hvis ikke begge nodene har utsalg, så må nødvendigvis den x i j være lik 0. Så det var den betingelsen der. Og så kommer da disse her koblingsavstandene våre. Og det første som står her, at C i J skal være like et eller annet vilkårlig stortall M, når I er like J. Når I er like J, så er vi langs diagonalen. Nå er det 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, og så videre. Så det vi nå sier her, er rett og slett at diagonalen skal være et stortall M.
Og så, for alle andre celler, så skal koeffisienten være lik m gange 1 minus x i j, pluss a i j gange x i j. Og hvis x i j er lik 1, så blir det jo 0 her. Og da står vi igjen med avstanden mellom node i og j. Og hvis x i j er lik 0, da forsvinner den der, og da står vi igjen med m. Så da blir avstanden mellom noder som ikke begge har utsalg, får vi et veldig stort tall m. Mens avstanden mellom noder som har utsalg, der får vi rett og slett koblingsavstanden a, lik den korteste avstanden mellom nodene. Dette ser litt komplisert ut, men formelen blir faktisk ikke så ille egentlig. C11 er lik store tallet m, altså lik, jeg har satt m lik 100 her, for at det er jo på diagonalen, 1,1. C12 er lik 100 ganger 1 minus x2, pluss ax2 da, som, eller a12, som var lik 2, ganger x2. Så dette blir da koblingsavstanden mellom node 1 og 2. Hvis binærvariabelen er lik 1, så får vi avstanden 2, og hvis binærvariabelen er 0, så får vi avstanden 100. For da er det ingen kobling mellom de to nodene der. Da er det ikke jobb. Da er det ikke utsalg både i node 1 og 2. Og sånn fortsatte vi for resten av node 1. For node 2 så er C12 lik 100 ganger 1 x12 pluss 2 ganger x12, mens C22 ligger på diagonalen, så den er lik 100, og så videre. Så her har vi da den beregningen av C. Så det vi ender opp med her er rett og slett bare å plukke ut avstandene mellom noder som begge har utsalg, og alle andre avstander blir satt like et veldig stort tall, 100. Dette skal vi se lettere i regnearket, tenker jeg. Og så kommer da den siste betingelsen om at alle sånne koblingsavstander skal være større enn like A. Det vil si at C11 skal være større enn like A, C12 skal være større enn like A, så videre. Slik at vi får da egentlig 9 ganger 9, altså 81 sånne restriksjoner her. Så det er modellen vår. Og hvis vi lister opp alle restriksjonene, så ser det sånn ut. Da skal vi prøve å lage et regneark som tar utgangspunkt i det her. Da tror jeg vi skal ta rett og slett utgangskopiere den her. Bruke dette som utgangspunkt her. Ctrl C, så åpner vi et nytt ark. Og lim inn. Sånn. Nå er det som skal her nå, det er da rett og slett ikke betjeninger, men koblinger. Nå skal disse her være 1 hvis begge nodene har utsalg, og ellers skal den være lik 0. Og så skal vi beregne om det skal være utsalg eller ei. Så her oppe har jeg nå tenkt å reservere cellene for disse u-variablene våre. Angir dem da med blått her. Og summere antall utsalg. Ja, jeg trenger flere linjer mellom, så jeg tar insert her. Vi må beregne sumutsalg, sånn som dette her. Det blir en restriksjon. For det skulle være lik ønsket antall utsalg. Og det var lik 3. Så
Där har vi. Så ska jag göra ett lite tricks på samma måte som i sted, för det är lite dessa binärvariablarna här som anger om du utsäljer en nod eller ej. De ska jag kopiera in och lista upp också här nu. Så här också ska jag ha de samma värdena om du utsäljer. Det får då lätta det senare. Och då brukar jag trixet här, markera alla dessa cellerna där, så skriver jag alike transpose. Och så refererar jag till dessa här cellerna här där. Solver ska bestämma om det är utsalg eller ej. Och när du brukar sådana matrisfunktioner så måste du alltså hålla inne Ctrl Shift före du trycker Enter. Och det som står här nu, det är rätt och slett bara en kopi av det som står här. Så dessa cellerna här med utsalg är rätt och slett bara referenser till dessa cellerna som Solver ska få låta bestämma värdien på. Så ska vi beregna hur många grenar som det går in och ut av en node. Och det är rätt och slett bara att beregna summen här. Sån. Och tillsvarande här nere. Det blir då antal grenar som går in till en node. Så sa vi att det skulle vara lik lille u som var lik 3 gånger med den binärvariabeln. Så det blir då högre sida på restriktion. Den har jag kallat för ut här. Den är alltså lik lille u som var lik 3, låser den referensen och så gånger vi med binärvariabeln och den står här uppe. Så det som står här nu, det är rätt och slett 3 gånger U1 som är lik den där. Och den kopierar ner då för alla. Och så måste vi göra det samma för det som kommer in. Det är då lik 3 låser den referensen. Så ska vi gånga med U och då brukar det trixa att referera till dessa cellerna här uppe istället för. För det är ju också lik U. Så det som står i den cellen här för exempel är då lik 3 gånger U gjort som är den referensen där. Så här har vi, i och med att dessa cellerna här nu är lik binärvariablen, så har vi på en enkel måte kunnat laga den formen här. Som idag höjer sig på dessa restriktioner. Och då ska vi i Solver sätta som restriktion att dessa värden där ska vara lik dessa värden där och att dessa värden här ska vara lik de värden vi får här. Alltså dessa höjer sig. Så då blir det 2 nya restriktioner vi får i Solver. I cellen där ska vara nu vara restriktioner. Och det ska vara lik dessa gränsen där. Och så ska vi, detta blir då 17,4, vänster sida på 17,4 blir dessa här cellen där som ska vara lik dessa gränsen där. Så vi har höjre sidan på 17,4. Detta blir då antalen och här har vi gränsevärdena. Där blir då gränsvärdena våra. Sån. Det som nu gjenstår är att beregna dessa här. Då ska jag putta på en matris under här. Bara kopiera den för att ha ett utgångspunkt. Ctrl C. V. Och detta här är då koblingsavstånd för vad det är vi kallt det. Och nu tränger vi att referera till en eller annan stor värde i M
Big M. Vi skal skrive tallet 100 inn i den cellen her, i stedet for å skrive den inn i formelen, sånn som vi gjort i læreboka. For det, vi bør helst ikke ha tall inn i en formel. Og da, hvis vi er på diagonalen, altså hvis kolonnenummeret og linjenummeret er lik, nå må vi låse referansen til kolonne B, men ikke linja. Der. Hvis den er lik, det var linjenummeret, hvis det er lik kolonnenummeret, og da må vi låse linje 28, men ikke kolonne C. Der. Da er vi på diagonalen. I dette tilfellet her så er vi på diagonalen, og da skal vi ha verdien M, som da er i dette tilfellet 100. Så det er den betingelsen her. Og hvis det ikke, så skal vi bruke den formen der, som er da lik M, låsen, gange med 1 minus binærvariabelen, som er her oppe, pluss avstanden, pluss avstanden, det var, der har vi A i J, gange med binærvariabelen. Tar i kontroll C på den og lime inn formula. Da ser vi at det står 100 i nesten alle cellene, unntatt de cellene der vi har sånne koblingsvariabler. Da. Så da får vi altså avstandene til de nodene som begge har utsalg. Men i dette tilfellet så var jo ikke det. Dette er løsningen på problemet. Men vi ser at vi får 100 i nesten alle cellene, unntatt der vi har ett tall oppe her. Da. Og så er da poenget nå at alle disse verdiene skal være større eller like A. Så da putter vi på her minimumsavstanden vår. Den cellen her gjør vi nå til målfunksjonen, der A skal være. Og da er vi klar til regnearket vårt. Målfunksjonen er altså minimumsavstand, og den skal være lengst mulig. De skal være lengst mulig fra hverandre. Så nå skal vi maksimere A. A er også en variabel. Vi plusser på A som variabel. Andre variabler var disse koblingene her. X, Y, J. Vi putter på det som en variabel. Men disse skulle også være binærvariabler, så vi må gå under constraints og plusse på at dette her er binære variabler. Så var det dette her som var variabler, om det er utsalg eller ei. Vi må også klikke på variables og angi dette som variabler. Og at dette her er binære variabler, så vi må under constraints og legge på at de er binære. Og så kommer da at sum utsalg skal være lik 3. Da har vi her. Går vi på constraints pluss og sier at den summen skal være lik 3 der. Og så skal antall greiner ut med koblinga være lik 3 hvis det er opprettet et utsalg i noden. Det blir disse her. Den skal altså være lik disse der. Og det tilsvarer 17.3. Og så må vi gjøre det samme for 17.4. Og det var disse restriksjonene der. Det er altså antall koblinger inn til node. Og det skal være lik 3 hvis det er opprettet et utsalg i noden. Sånn. Og så kommer da den siste her, om at alle disse CIJ-verdiene skal være større eller like A.
Och här har vi CJ-varian. Och vi går på constraints plus och ser att alla så här ska vara större eller lik. Och A var i den cellen där. Då tror vi har fått med oss det mesta här. Med undantag av att vi måste alltså ange icke-negativitetsbetingelsen, assume non-negativ, 20 här. Hvis vi prøver på solve nå. Model is unbound, skal vi se. Da har vi glemt et eller annet her, vet du. Slags restriktioner vi har tatt. Vi kan prøve å teste og se hvis vi har utsalg I for eksempel node 1 og 7 og 9 var det. Det är något fel här nere ser det ut som. Nej. Ja. Den ser inte akkurat sån omedelbart vad som är fel här faktiskt. Visst vi kör solver reports och sensitivity, optimization, kjørte vi ikke enda. Skal vi se, M11. Her et eller annet feil I modellen på stånd. Ja, da slitt. Å ja, der. Hvis vi prøver nå da. Påstånden fortsatt at model is infeasible. Ja, da har jeg faktisk ikke noen løsning annet at vi må kikke på den allerede ferdiglaget.
Her har vi en som forhåpentligvis fungerer, som skal være identisk. Og der fikk vi i hvert fall løsningen. Så da får vi altså en løsning som sier det at vi skal ha utsalg i node 1, 7 og 9. Og da får vi altså at binærvariablene x11, x17, x19, x71, x77 og x79 og x91, x97 og x99 må være lik 1. For da har vi koblingen mellom disse tre nodene med utsalg. Og da avstandene fra node 1 til disse to andre nodene, 8 og 14, fra node 7 til disse to andre nodene er 8, og fra node 9 til disse to andre nodene er 14, 8. Og da ser du at det nærmeste disse utsalgene her er hverandre, det er en avstand på 8. Og den har vi maksimert. Så hvis vi skal plassere tre utsalg, så er det ingen måte å gjøre det på slik at de ligger lenger fra hverandre enn 8. Hvis vi prøver andre plasseringer, så vil avstanden her bli, maksavstanden blir mindre enn 8. For nå har vi maksimert den minimumsavstanden. Så det er da løsningen på dette problemet her. Det var synd vi hadde en feil i vårt regneark, som vi ikke så sånn umiddelbart, men det bør altså se sånn ut. Da får vi avslutte forelesningen for i dag.